Kitolano. Så er det god ball mot Holmen. Holmen får bruk fort og sier, slår inn til Hustad! Bort og gjør det der veldig bra. Det en nydelig pass inn der. Og Holmen som tar de tunge løpene, ligger der, og Hustad kommer perfekt foran akademi der. Dette her 4-3-3-fotball etter boka, Roger. Ja, hva snakker om det? Det løpet til Holmen der betyr så mye, og han får ballen i et perfekt tidspunkt og legger den perfekt til Hustad, som avslutter på en fantastisk måte. Ja, vi var03 på overtid, nummer 27 hos Notodden. Hjemme i Hedda, og der er det vel Hustad. Thank you.